men gi slipp på bitterheten. Vit at Gud, han er for deg. Han er ikke imot deg. Han har ikke sluppet deg. Han har ikke grepet tak i, han har ikke slippet tak i deg. Han holder fremdeles hånda seg ut til deg. Han ønsker å dra deg opp igjen. Han er alltid der. Han står alltid der med hånda si. Han ønsker å bære deg. Altid. Han bærer deg selv om du ikke ser det. Selv om du ikke ser det, så er Gud der. Han er for deg. Så om du sliter med bitterhet i dag, så bare vit det. At Gud, han er ikke imot deg. Hei, velkommen til denne undervisningen som jeg skal ha for deg i dag. Og vi er egentlig inne i en serie som jeg har kalt for Gud ønsker deg godt for ånd, sjel og kropp. Han ønsker at du skal ha det godt både i din sjel, i din ånd og i din kropp. Han ønsker at du skal være frisk på alle områder. Han ønsker at du skal ha det bra på alle områder. Det er slik Gud ønsker har skapt oss, og slik Gud ønsker at du, eller Gud ønsker at du skal oppleve det. Han ønsker at du skal oppleve den friheten som han faktisk har betalt for at du skal ha. Jesus betalte en pris for at du skulle ha frihet. Og denne friheten handler ikke bare om en gang når vi kommer til himmelen, så skal vi oppleve å bli fri fra alle ting. Og det handler ikke bare om en gang i himmelen, men jeg tror Gud ønsker at vi skal ha det godt her nede også. At vi skal ha glede her nede også. Ja, vi lever i en verden som er ond på mange måter, og denne verden er ikke vårt hjemland. Og likevel så ønsker i denne mørke verden, så ønsker Gud at vi skal være lys. I denne mørke verden så ønsker han at vi skal ha glede. I denne mørke verden så ønsker han at vi skal ha fred. Og at vi skal ha det godt. Det er Guds ønske for oss her nede. For Gud, han er vår far. Han er en god far for oss. Han ønsker at vi skal ha det godt. Og ja, vi vil møte ting her nede, så lenge vi er her nede, så vil vi møte ting. Vi vil møte på frykt, vi vil møte på sykdom, vi vil møte mange ting. Men Gud er der, midt i det. Og jeg tror også på at det er en Gud som ønsker at vi skal være friske. At vi skal ha det bra. Og det er det jeg snakker om i denne undervisningen. Hvordan du kan oppleve den friheten. Hvordan du kan bli fri. Fri fra djevelens løgner, fri fra ting som binder deg. Og ut i denne friheten, i denne gleden som Gud har for deg. Som du kan oppleve. Og det psykiske og det fysiske henger også ofte sammen. Så når du faktisk har det bra psykisk, så vil det faktisk kunne gjøre deg frisk fysisk også. Og det er det jeg snakker mye om i denne undervisningen. Og jeg skal fortsette å snakke om det i et par deler til fremover. Og jeg skal ta for meg konkrete ting som du kan være med på å stå imot, som du kan være med på å gjenkjenne. Når du gjenkjenner ting, jeg snakket om det siste gang, at når du erkjenner og gjenkjenner ting i livet ditt, at du gjenkjenner at du har et problem med dette her, så kan du gjøre noe med det. Så jeg skal nevne et par ting som er veldig konkrete ting, og jeg skal gå konkret inn på ting. Og når jeg går gjennom disse tingene, så vil du kanskje finne ut at du har noen problemer med dette her. Og det er en bra ting, for da kan du gjøre noe med det. Da kan du bli fri. Da kan du jobbe med det og bli fri. Og de tingene, konkrete tingene som jeg ønsker å ta opp etter hvert, og det første som jeg ønsker å ta opp i dag, som jeg ønsker å snakke om i dag, er dette med bitterhet. Og ikke skru av fordi du hører dette her. Dette er gode nyheter, hvordan du kan bli fri dette her. Hvordan ikke det trenger å være mester i livet ditt, eller være en herre i livet ditt lenger. Så det første er dette med bitterhet. Neste er dette med anklagelser, og jeg skal snakke om selvmedlidenhet, at selvmedlidenhet er din fiende. Jeg skal snakke om avhengighet, hvordan blir fri avhengighet, og det er veldig viktig det. Og jeg skal snakke om avvisning, og til slutt så vil jeg snakke om frykt, hvordan konkret frihet gir fra frykt. Så dette her er egentlig veldig spennende, egentlig, hvordan du kan bli fri disse tingene. Disse tingene er negative i seg selv, men du kan bli fri fra dem. Og det er ting som jeg ønsker å vise deg, som gjør at du kan se også at du har kanskje noen problemer med disse tingene. Og det er derfor du kanskje er støkk. Kanskje det er derfor du er syk. Kanskje det er derfor du er støkk i den sykdommen som du sliter med. Det kan være at du er støkk i den sånn psykisk sett også, at du ikke føler deg fri. At du ikke føler at du lever i denne friheten som Kristus har kalt deg til å leve i.
At du ikke har gleden, at du har mistet gleden. Gleden i Herren er vår styrke, står det. Og kanskje du har mistet det. Og du kan, gjennom disse tingene, så kan du, som jeg skal undervise deg om nå, disse tingene som er disse, ja, disse delene som jeg har nå, som handler om disse forskjellige tingene, om bitterhet, anklagelse, selvmedlidenhet, avhengighet, avvisning og frykt. Det kan være med på å sette deg i frihet. Til at du virkelig opplever den friheten. Opplever også psykisk og fysisk at du blir fri. At du blir helbredet. Jeg håper virkelig at du ønsker å stå med meg og ønsker at du skal se at du kommer ut i den friheten. Både psykisk og fysisk. At du blir helbredet, rett og slett. Hvis du klarer å se, eller hvis du ser ting her sånn nå, som du kan på en måte jobbe med, så kan du oppleve helbredelse. Og det går kanskje fortere enn det du kanskje hadde trodd. Og jeg tror på det, at hvis du erkjenner og gjenkjenner ting her, som hvis du ser at du sliter med disse tingene, og du erkjenner det og gjenkjenner det, så kan det gå fort. Og du kan oppleve at det rent fysisk at det skjer noe med kroppen din. Rent fysisk. I løpet av natta. Jeg har faktisk hørt om personer som har blitt helbredet i løpet av natta. Fordi de så en ting som de trengte å gjøre ned. Kanskje de trengte å tilgi noen mennesker. Og tilgivelse er en viktig ting. Og jeg har sett mennesker som har bært på bitterhet i hjertet sitt. Men som har på en måte gitt slipp på bitterheten. Og i løpet av en dag eller to, så ble de helbredet. Og dette her er reelt faktisk. For det psykiske og det fysiske, det åndelige og det psykiske og det fysiske henger sammen. Og det er det jeg prøver å undervise deg i denne undervisningen og i denne undervisningsserien. At disse tingene henger sammen, nøye sammen. Så vi skal snakke om dette med bitterhet. Og bitterhet er kanskje mer åndelig enn det vi tror noen ganger. Og det er en ting som vil påvirke deg veldig negativt. Kanskje en av de tingene som kanskje påvirker oss mest negativt egentlig. Er bitterhet. Det vil gjøre noe med deg. Det vil råtne opp på innsiden på en måte. Når vi har bitterhet på innsiden, så vil det på en måte føre til råttenhet på innsiden. Det vil være en sånn en klump som er der. En ting som gjør oss som stenger for gleden, stenger for freden. Og bitterhet er noe som virkelig ønsker å kvele oss. Kvele livet vårt. Og bitterhet, det kan komme av mange ting, for eksempel at det kan være av avvisning, eller det kan være mange ting, egentlig. Og jeg skal ikke gå gjennom alle her i dag. Og jeg skal egentlig bare snakke konkret om en ting, om dette med tilgivelse. Uansett hva som du har gått gjennom, så er det veldig viktig. Det er veldig viktig å tilgi. Så det kan være mennesker som har såret deg på forskjellige områder, til og med misbrukt deg. Og som, det kan være vanskelig å tilgi, jeg skjønner det. Og Gud skjønner det også. At det kan være vanskelig noen ganger å tilgi mennesker som har virkelig såret oss på det dypeste. Men det å tilgi har jeg nevnt før også i denne undervisningsserien. Men det å tilgi handler ikke om at den andre personen skal gå fri. Men det handler om at du vil gå fri. At du vil gi slipp på bitterheten. At bitterheten vil slippe taket. Den bitterheten som du kanskje har gått og bært på, vil slippe taket. Og du vil oppleve frihet. Og du vil ikke se den andre personen gå fri, men du vil si at du går fri. Det å bære på utilgivelse er på en måte å spise gift og vente på at den andre personen skal dø. Så ikke ta den giften. Ikke ta den giften som bitterhet er. Og det er ofte, dette her som sagt, er ofte en ting som stenger for helbredelse. Og derfor er det veldig viktig å gjøre noe med bitterheten. Det er ikke det at Gud ikke vil helbrede deg eller noe sånt, det handler ikke om det. Men du kan selv stenge for det, fordi det gjør noe med deg fysisk, rent fysisk, psykisk. Når du gjør det psykisk, når du har psykisk ting, så vil du gjøre noe med deg fysisk. Så hvis det psykiske ikke får gjort noe med det psykiske først, så vil ikke det skje heller fysisk. Det er fordi det henger sammen. Og spesielt dette med utilgivelse og bitterhet er ofte kanskje det største hindret for helbredelse. Dette at vi går rundt og bærer på bitterhet. Bitterhet imot andre. Eller til og med bitterhet mot Gud.
eller til og med bitterhet mot oss selv. At vi selv fordømmer oss selv. Jeg tror hvis jeg skal ta opp noen sånne, sånne ting til hinder for helbredelse, så tror jeg faktisk at dette her er hinder nummer en. Det største hindret. Som sagt, det handler ikke om at Gud ikke vil helbrede. Han ønsker at du skal være frisk. Men han ønsker også at du skal bli gjenopprettet. Så at du ikke eller slipper, Gud kan gjøre et mirakel, og jeg tror på mirakler også. Gud kan momentant gjøre deg helbredet. Og jeg har sett det. Jeg har sett det selv også, at mennesker, som mennesker, ting som mennesker har slitt med, de har blitt frie fra det. De har konkret blitt frie fra det. Men kanskje noen dager eller noen uker etterpå, så sklir de tilbake igjen til det gamle. Så sklir de tilbake igjen til bitterhet, eller tenker negativt om seg selv, eller noe sånt nå. Og disse symptomene kommer tilbake igjen. Fordi vi har ikke gjort noe med tankene våre. Vi trenger å omvende våre tanker til å tenke de rette tingene. Og vi trenger å gi slipp på ting. Også. Vi trenger å gi slipp på bitterhet. Og hvis vi ikke gir slipp på det, så vil selv om Gud gjør et mirakel, så vil du kanskje miste det igjen, fordi du lar utilgivelse eller bitterhet komme tilbake igjen i livet ditt. Det er kanskje en grunn til at du mister helbredelsen, eller at du har mistet helbredelsen, eller at du ikke opplever helbredelsen. Som sagt, bitterhet kan føre til sykdommer, på grunn av at ditt immunsystem blir svekket av det. Det vil stjele, som sagt, din glede, ditt håp og så videre. Det vil stjele så mye av livet ditt, at det kan svekke ditt immunsystem og gjøre deg syk eller ikke, slik at du ikke blir helbredet. Eller at sykdommen kommer tilbake. Når vi lar denne bitterheten være der lenge nok. Nå snakker jeg ikke om å ha det liksom i løpet av en dag eller to, og ha litt bitterhet mot en person eller noe sånt. Men dette her er snakk om om lengre tid, over lengre tid. Men ikke nok med det. Men ikke nok med at du selv vil bli påvirket av det. Når du har bitterhet, så er det ikke bare at ditt immunsystem og deg selv blir påvirket av det, men andre også vil bli påvirket av bitterheten som du har. Derfor er det så viktig å gjøre noe med den. Jeg vet ikke om du har vært rundt bittre personer som er bittre. Ja, jeg har det, og det er ofte ikke en god innflytelse på meg. Når jeg hører folk snakker om ditt og datt, og de er bittre, så gjør du, men så gir det meg ikke noe glede. Jeg føler ikke noe glede ved det. Og jeg treffer, kanskje ikke daglig, men jeg treffer ganske ofte folk som er bittre. Som har opplevd mye gjennom livet sitt, og som er bittre. Og det er det eneste de snakker om. De snakker om de bittre tingene. Det som er bittert. Det som smaker bittert. Og det vil påvirke meg også. Så derfor så prøver jeg å holde meg litt unna av og til. Folk som, ikke det at jeg avviser folk, men av og til så er det ikke mine beste venner, for å si det sånn. De som er bittre. Fordi jeg ser at de har innflytelse på meg også. Og som sagt, for å bli fri bitterhet, så er tilgivelse nøkkelen. Nøkkelen til å bli fri bitterhet er tilgivelse. Det er det som er nøkkelen. Og dette er noe av kjernebudskapet i Bibelen også, er tilgivelse. Det handler om at Jesus kom for at alle våre synder skulle bli tilgitt. Han har tilgitt alle våre synder. Slik at vi ikke skulle gå og bære på syndens byrde og syndens makt. Og dette her er Paulus sine ord. Paulus sier i Efeserne 4:32. Og vær gode mot hverandre, og vær barmhjertige, og tilgi hverandre, slik som Gud har tilgitt dere i Kristus Jesus. Gud har tilgitt oss, alle våre synder. Derfor tilgi hverandre. Det er Paulus sin oppfordring. Og Kolosserne også snakker om noe av det samme. Det står at 2:13. Kolosserne 2:13. Og dere som var døde i deres overtredelser, i deres synder, og uomskårende kjød, har Gud gjort levende. Vi var døde i vår synd, snakker Bibelen nå. Men nå har han gjort oss levende sammen med ham, og han har tilgitt dere alle overtredelsene, eller det vil si syndene. Overtredelse og synder er det samme. Han har tilgitt oss alle de feilene vi har gjort, alle overtredelsene vi har gjort. Han har tilgitt oss. Og det er litt viktig å vite også, jeg har en annen undervisning på det, så jeg skal ikke gå inn på det. Men Gud har tilgitt deg.
mange som leser det som Paulus, men Jesus selv sier i Matteus, der er det ikke sant, etter fader vår, så snakker han om at hvis ikke vi tilgir, så vil ikke Gud tilgi oss. Hvis ikke vi tilgir først, så vil ikke Gud tilgi oss. Men det var under loven, han snakket om loven der. Og jeg har ikke tid til å gå inn på det, så jeg skal ikke gå der. Så jeg vet at det står, når Jesus sa dette her, at hvis ikke vi tilgir, så vil ikke Gud kunne tilgi oss. Men det var under loven. Bare for å si det. For Paulus sier det med stikk motsatte. Han sier at tilgi hverandre slik som Gud har tilgitt oss. Han sier ikke at du må tilgi andre, så vil Gud tilgi dere. Paulus sier ikke det. Jesus sa det. Hvorfor sa Jesus det? Og det er et spørsmål for en annen undervisning. Og jeg har en annen undervisning på det, så følg med på min undervisning. Men Jesus motsa ikke Paulus egentlig. Men det var under den gamle pakt, så var det slik. Under loven, så var det slik. Men det har ikke tid til å gå der i dag. Så Gud har tilgitt oss. Alle våre overtredelser. Han har tilgitt oss. Og fordi han har tilgitt oss, så tilgi hverandre, sier Jesus. Og det er den kraften. Vi trenger kraft til å tilgi. Og kraften ligger i dette her. At vi ser at Gud har tilgitt oss. Han har elsket oss. Han tilga meg alle mine synder. Derfor så kan jeg gjøre det med andre også. En annen ting også. Den personen som er kanskje mest vanskelig å tilgi, og som vi kanskje glemmer, er ofte oss selv. Oss selv kan ofte være vår største fiende, egentlig. Og vi kan fordømme oss selv, og vi kan rakke ned på oss selv, og vi kan se på alt det gale vi har gjort, og vi kan ikke tilgi oss selv for ting som vi har gjort. Vi holder det opp imot oss selv, de gale tingene som vi har gjort. Og du klarer ikke å tilgi deg selv. Og du har bitterhet egentlig imot deg selv. Det å ikke tilgi er å minne deg selv om bitterheten du føler mot andre eller imot deg selv. La meg gjenta det. Det å ikke tilgi er å minne deg selv om bitterheten du føler mot andre eller mot deg selv. Så jeg ønsker bare også å si noe hva bitterheten kan føre til når vi sår den. Jeg har allerede sagt viktigheten av å gi slipp på bitterheten. Men bitterhet, når vi sår bitterhet, så vil vi også høste ting. I Galaterne 6 så snakker de om dette her, at la dere ikke forføre 6, 7 og 9 til 9. Så la dere ikke forføre, Gud lar seg ikke spotte for å være med. For det mennesket sår, det skal han også høste. Og den som sår i sitt kjød, skal høste fordervelse av kjødet. Men den som sår i ånden, skal høste evig liv i ånden. La oss ikke bli trette av å gjøre det gode, for i rette tid skal vi høste, hvis vi bare ikke mister motet. Og vi kan høste det negative, eller vi kan høste det som er positivt. Og Galaterne, Paulus sier her til Galaterne at la dere ikke forføre. For det mennesket sår, det skal han også høste. Så hvis vi sår ting i bitterhet, så vil vi begynne å høste en del ting. Og jeg skal gå inn på det, hva vi kan høste. Det kan føre til en prosess som vi setter i gang. Hvis vi ikke gjør noe om bitterheten, hvis vi ikke lærer oss til å, eller ikke tilgir, er villig til å tilgi, og ikke slipp på den bitterheten, så kan det føre til en prosess som baller på seg, på en måte som gjør at ting blir verre og verre og verre. Og det kan føre til mange negative ting som vi kan høste. For eksempel når du er sint og gjør noe i sinne, så vil det gå over til neste punkt, som er å gjengjeldelse. Og når du ønsker å ta igjen, så går det over i vrede og så videre. Så vi vil konkret la oss se på disse forskjellige tingene som vi kan høste, hvis vi ikke stopper bitterheten. Derfor er det så viktig å stoppe bitterheten, så at vi ikke kommer til siste del av denne lista her. Sånn. For det kan føre til den siste delen av denne lista her. Og når jeg snakker om disse tingene, så husk at jeg snakker om deg selv også. Og du snakker om deg også. Bitterhet mot deg selv også. Så nummer én, hvis vi har bitterhet, så fører det ofte til sinne. Og det blir ofte sagt, hvis det er noen som har såret deg og så videre, så kan du bli sint på den. Sint på den som har såret deg, eller sint på den som har avvist deg. Så når vi har bitterhet, så vil det føre til sinne. Så nummer to er at vi ønsker å ta igjen. Når noen har såret oss, så vil vi gjerne ta igjen på en eller annen måte. Enten om det er at vi baksnakker vedkommende,
eller at vi rett og slett gjør noe mot det vedkommende, eller at vi snakker igjen, eller vi på en måte tar hevn på en eller annen måte. At vi, det kan alt være fra verbalt til fysisk, egentlig, at vi gjør noe, at vi tar hevn. Så det andre er gjengjeldelse eller hevn. Og når vi på en måte har dette her, når vi ønsker å ta hevn, det er ikke alltid vi gjør det heller, men vi kan ha det i hjertet vårt, at vi ønsker å ta hevn. Og når vi begynner å tenke på hvordan vi skal ta hevn, hvordan vi skal gjengjelde dem, så vil det føre til hat, at vi begynner å hate vedkommende. Og når vi begynner å hate noen, og vi ikke gjør noe med hate, så kan det gjøre noe til at vi gjør noe rent fysisk. At vi rett og slett gjør vold mot noen. Og som sagt, det trenger ikke alltid å være fysisk vold heller, men det kan også være verbalt, det vi sier. Og hvis du sier de ordene som vi sier, kan også være vold i seg selv, egentlig. Og mot deg selv også. Hvis du hater deg selv, kan du begynne å gjøre til og med vold mot deg selv, eller snakke ned på deg selv, eller du kan begynne rent fysisk å gjøre noe med deg selv. Når du begynner å hate deg selv, kanskje du er sint på deg selv, og du ønsker å gjøre noe igjen, på en måte, ta hevn på deg selv, på en måte. Du begynner å ha vold mot deg selv, du begynner å gjøre den fysisk mot deg selv. Og det siste punktet er rett og slett mord. Og vi kan ta selvmord hvis vi gjør dette mot oss selv. Hvis vi ikke gjør noe med bitterheten først. Det kan gå så langt som dette her. Og hvis du, folk som gjør mord, eller som gjør selvmord og så videre, det har ofte gått gjennom denne lista her. Det er ofte begynt med bitterhet, og det starter med en bitterhet. Bitterhet imot seg selv. Eller det kan være bitterhet mot andre mennesker. Som har ført til sinne, som har ført til hevn, det har ført til hat, det har ført til vold, og til mord, til slutt. Og vi kan se gjennom denne lista hvor viktig det er at vi tar bitterheten ved roten. At vi ikke lar bitterheten få lov til å rotfeste seg, eller få rot i vårt liv, eller fotfeste i livet vårt. For vi kan høste mye ondt av det, og det kan ha store negative konsekvenser for livet vårt, eller for andres liv. Og bitterheten også vil hindre deg egentlig i ditt forhold til Gud, også hvis du er bitter på Gud. Bitterheten vil også hindre deg til å egentlig ha fred med Gud. Ikke det at Gud ikke vil ha fred med deg, men du, din fred med Gud. Kanskje du er bitter på Gud også. Kanskje du har bedt til Gud om helbredelse, og det har ikke skjedd, og du har gått og ventet, og du har ventet og ventet, og det skjer ingenting. Og du er bitter på Gud. Senest i går så var jeg besøkte et, eller vi, var og besøkte et ektepar. Og konen i dette ekteparet, hun har bedt veldig lenge om å bli frisk. Hun har problemer med beinet sitt. Og hun har prøvd lenge. Hun har prøvd på alle mulige måter, egentlig. Jeg bor ute i Nord-Thailand og jobber med folk fra Myanmar. Og hun har til og med søkt til, og det er det veldig ofte at hvis folk er syke her ute i denne kulturen, så søker de ofte til heksedoktorer og sånne ting. Og hun har til og med prøvd det. Selv etter at hun ble kristen, så har hun kanskje prøvd på de tingene. Og det har selvfølgelig ikke hjulpet henne mye. Og det har egentlig kanskje ført til mer bitterhet, egentlig. Men jeg kan se i henne at hun ofte kan si ting som er litt sånn bitterhet imot Gud. At hun er bitter på Gud. Og jeg ser at det er en hindring for henne. Men i går så fikk vi være med på å oppmuntre henne igjen også. Oppmuntre henne om at Gud bryr seg om henne. Gud, han elsker henne. Vi fikk være med på å oppmuntre henne i går. Og jeg så i ansiktet henne at noe av denne bitterheten som hun hadde slapp tak i. Når hun begynte å se det, at jo, Gud, han er kjærlighet. Og jeg minnte henne om ting som hun hadde gjort imot meg, som var positivt, og som hun var med når jeg var syk. Så var dette ekteparet med på å oppmuntre meg. Og jeg nevnte det for dem i går.
At husker den gangen når jeg var syk, så var dere med på å oppmuntre meg. Og jeg minte dem på det, at Gud har gjort meg, helbredet meg, ifra det som jeg slet med for en 10-15 år siden. Og jeg minte dem om det. Og, men jeg så det at de hadde bitterhet, eller spesielt denne kvinnen hadde bitterhet mot Gud, så førte det til at hun ikke hadde fred med Gud. Hun ville egentlig litt avvise Gud. Hun var inne på tanken om å på en måte avvise Gud helt, og ikke være kristen lenger. Hun har vært kristen i snart 20 år, men allikevel så var hun bitter på Gud, frustrert på Gud. Og jeg har vært igjennom det samme selv, og kanskje du er det også, gjennom det. Opplever det. Du har bedt om en ting, ser ikke at det skjer, du føler ikke at noe skjer, og så videre, du føler at Gud er fjern. Og du føler at du ikke har fred med Gud, på en måte. Bitterheten vil hindre deg til det. Men igjen så trenger du å minne deg om at Gud, han er ikke sint på deg. Gud, han er for deg. Han er ikke mot deg. Selv om du er bitter mot Gud, så er ikke Gud bitter mot deg. Og du kan ha lov til å si ut din frustrasjon til Gud. Gud er ikke sint på deg om du gjør det. Si det gjerne til ham, hva du føler. Si gjerne hva du føler til Gud. Gud, han blir ikke støtt av det. Du kan si hva du føler til Gud. Men gi slipp på bitterheten. Vit at Gud, han er for deg. Han er ikke imot deg. Han har ikke sluppet deg. Han har ikke slippet taket i deg. Han holder fremdeles hånda seg ut til deg. Han ønsker å dra deg opp igjen. Han er alltid der. Han står alltid der med hånda si. Han ønsker å bære deg. Altid. Han bærer deg selv om du ikke ser det. Selv om du ikke ser det, så er Gud der. Han er for deg. Så om du sliter med bitterhet i dag, så bare vit det. At Gud, han er ikke imot deg. Om du, ikke sant, jeg snakker om at bitterhet er en viktig ting som vi trenger å gjøre noe med. Og ja, vi trenger å gjøre noe med det, men det som du, på den måten du trenger å gjøre noe, det er noe, denne måten du kan gjøre det på, er å minne deg selv igjennom dette her. Gud er kjærlighet. Gud er for meg. Ingenting kan skille meg fra hans kjærlighet. Gud er for meg. Han elsker meg. Og når vi gjør det, når vi snakker ut disse tingene, at Gud, han er for meg, han er med meg. Gud elsker meg. Takk for at du elsker meg, Gud. Når vi begynner å si de tingene, så merker vi at bitterheten slipper taket. Uansett hva det måtte være. Uansett om det er folk som har såret oss, eller om det er om vi har bitter mot Gud, så vil jeg merke at når du begynner å bekjenne disse ut, takk Gud at du elsker meg. Takk for at du er for meg. Takk for at du aldri slipper meg. Du vil aldri slippe meg, aldri forlate meg. Ditt ord sier det. Ditt ord sier at du er min hyrde. Jeg skal ikke mangle noen ting. Om jeg igjen skulle vandre gjennom dødsskyggens dal, så frykter jeg ikke for noe ondt. For du er med meg. Du har min kjepp og min stav. Du dekker bord for meg like foran mine fienders øyne. Du kan bekjenne dette her. Bekjenn Salme 23 som det. Du skal bo i Herrens Guds hus gjennom lange tider. Gud har gode ting for deg. Det som djevelen har ment for å ødelegge deg, det er Guden. Det ønsker Gud å vende til det gode. Gud vender alle ting til det gode. For dem som elsker ham. Han vender alle ting til det gode. Han vil vende selv den sykdommen og kanskje den bitterheten du sliter med akkurat nå. Selv det så vil han vende til det gode for deg. Gud vil ikke slippe deg. Han vil ikke forlate deg. Så gi slipp på bitterheten. Ikke la den styre deg. Ikke la den få lov til å komme inn i livet ditt. Jeg har faktisk glemt å lese et skriftsted her, og jeg ønsker bare å ta det med helt til slutt her. I Hebreerne 12:15 står det at vær på vakt, så ikke noen kommer bort ifra Guds nåde, for at ikke noe bitterhetens rot skal vokse opp og gjøre skade, så mange blir smittet av den. Ikke forkast Guds nåde, det vil si at ikke gå bort ifra den, ikke snu Gud ryggen. Ikke la noen bitter rot få lov til å vokse opp, så at den gjør stor skade. For den gjør stor skade, bitterheten gjør stor skade, og mange kan bli smittet av den. Det er faktisk et veldig viktig skriftsted dette her, Hebreerne 12:15. Så du kan smitte bitterhet, bitterheten kan smitte, som jeg har nevnt allerede i denne undervisningen.
Så ikke, ikke la den få lov til å vokse opp. Ikke la bitterheten få lov til å vokse. Men vit at men ta de tankene til fange som ønsker å reise seg mot kunnskapen om hvem Gud er. Gud, han er kjærlighet. Han er for deg. Han er ikke mot deg. Han er for deg. Og jeg kan ikke gjenta dette nok. Du trenger å gjenta det selv også. Gjenta det jeg sier her. Gud elsker meg. Han er for meg. Han er ikke imot meg. Han har det beste for meg. Gud er for meg. Han er ikke imot meg. Bekjenn det for deg selv. Så at ikke bitterheten får lov til å få feste seg og få rot i hjertet ditt. Ikke la bitterheten få lov til å få rot. Vit at, vit Guds kjærlighet. Vit at Gud er, han har vært nådig mot deg. Han har nåde for deg. Han har kjærlighet for deg. Ikke snu deg vekk fra den. Som jeg sa til denne, denne kvinnen også, som vi oppmuntret i går, om at ikke kaste vekk det som Gud har gjort. Minn deg selv om. Og vi minnte dem selv, minnte dem gjennom det som Gud hadde gjort for dem. Gjennom alle de årene som de har vært kristne, så minnte vi dem på det. Og vi prøvde å ikke, ikke la denne bitterheten som de følte på få lov til å feste seg, så at mange bli, kunne bli smittet av dem. Så vær med på å bringe, hvis vi snakker om Bibelen, snakker om at vi skal være en velduft. En velduft er når vi har et vitnesbyrd å komme med. Når vi kan fortelle om hva Gud har gjort i vårt liv. Når vi kommer ut på andre siden. Og når vi gjør det, så er det en veldyft, så vil det trekke mennesker til seg. Hvis du ikke gir opp. Hvis du sår det som har gått, og du ikke gir opp. Som vi også leste her i Galaterne. Ikke gi opp med å så det gode, for det vil, du vil høste det i sin tid. Og det er ikke alltid du vil se det med her og nå, og der og da. Men du vil høste det i sin tid hvis du ikke gir opp. Hvis vi ikke gir opp. Og det er der, som vi, der det ligger ofte. At vi gir så lett opp. Jeg tenker at det nytter ikke for meg. Det er håpløst for meg. Jeg får det ikke til. Andre får det kanskje til, andre opplever det, men jeg vil ikke oppleve det. Det er umulig for meg. Jeg vil ikke oppleve det. Ikke tro de tankene. Ta de tankene til å fange. De kommer ikke fra Gud. Det er ikke Gud som sender de tankene til deg. Men det er bitterheten som ønsker å snakke. Det er fienden som ønsker å komme med de tankene av bitterhet. Ikke la bitterheten få lov til å vokse opp og slå rot. Men ta det ved roten og si at det er Gud. Takk for det du har gjort i livet mitt, og takk for det du, som du kommer til å gjøre i livet mitt. Jeg ønsker ikke å la bitterheten få lov til å få feste seg i livet mitt. Takk for det du har gjort i livet mitt, og takk for det som du kommer til å gjøre. Be denne bønnen. La meg bare be denne bønnen for deg, akkurat nå, helt til slutten. Jeg gjør ikke det så ofte. Jeg har gjort det, men jeg gjør ikke det så ofte. Men jeg skal bare be for deg hvis du sliter med bitterhet. Jeg skal bare be for deg. Gud, jeg bare ber om at disse personene som hører på denne undervisningen, som lytter på denne undervisningen, jeg bare ber i Jesu navn om at hvis de sliter med bitterhet i livet sitt, så jeg ber Jesu navn at du skal minne dem på din kjærlighet akkurat nå. Minn dem på hvor høyt de er elsket av deg. Minn dem på hva du har gjort for dem, både i fortiden og hva du, og minn dem også på hva du ønsker å gjøre med dem i fremtiden, at du har gode planer for dem i fremtiden. Takk for de tanker som du har for dem, Gud. Takk for at det er fredstanker og ikke tanker til ulykke. Du vil gi dem fremtid og håp, Gud. Gud, jeg takker deg for deg, Gud. Jeg takker for at du skal minne noen om det som lytter på denne undervisningen akkurat nå, Gud. Om at du har fremtid. Du har håp for dem nå. Jeg takker deg for deg, Gud. Og jeg ber om at de skal gi slipp på bitterheten. Gi slipp på det og tilgi de menneskene som har såret deg med Jesus. Jeg ber at du skal gi dem kraft til det. Eller at, takk for at du har gitt dem kraft til det. Men la dem få lov til å se det, Jesus. Se hva du har gjort for dem. Og takk for at du skal åpenbare den kraften som bor i dem allerede, Gud. At de har kraft til å tilgi. De har muligheten til å tilgi. Gud, minn dem på deg. Minn dem på hvem de er. Minn dem på at du, de er høyt elsket av deg. Og minn dem på hvem de er i deg, Gud. Og jeg ber om det i Jesu Kristi navn. Amen. Ok, det var det jeg hadde for deg i denne delen. Og vi skal fortsette litt her. Og hvis neste gang skal vi snakke om dette med anklagelser. Og vi skal snakke om hvordan den kan være med å påvirke oss. Og hvordan vi kan bli fri fra
anklagende stemmer og ånder egentlig. Det er en åndelig virkelighet det også. Og Bibelen snakker om det, at det finnes en som kan kalles for anklageren, som ønsker å anklage oss dag og natt. Så jeg skal snakke om det, hvordan vi kan få lov til å bli fri fra det. Og så kom tilbake og lytt til denne undervisningen videre. Ok, jeg vil bare minne deg om det til slutt, hvis du ønsker å gi en gave til den tjenesten jeg står i på nettet, eller på her ute som jeg jobber i Nord-Thailand. Vi er en familie som jobber innimot et folkeslag fra Myanmar, og ønsker å dele gode nyhetene. Så du kan gi en gave på VIPS 990-354, VIPS 990-354, eller et kontonummer som du finner på skjermen her, eller på mine sider, bibelundervisning.com. Ok, det var det jeg hadde for deg i dag. Gud velsigne deg.